Hei. Hei. Har du fått deg nytt hår, eller? Ja, ble det ikke bra? Jo da. Fint, det. Har du fått deg hunder også? Ja, er de ikke fine? Jo da, de er fine, de. Hei. Ja, hei. Hei. Har du fått deg sånn... Pappa, det et spraytan-kabinett. Spray. Den, ja. Burde du ikke spare litt, da? Pappa, det det jeg driver med hele tiden. Ja. Ja, du har jo blitt brun, da.